Likevekt er vel kanskje en tilnærmet ideell situasjon når vi sjelden er der. Derfor er det vanlig, men det vil alltid være trykk inn mot likevekt. Og derfor folk kan kjøpe og selge aksjer hvis de tror det ikke er likevekt. Ikke sant? Når de selger du, når de kjøper du. Da kan dere ta utgangspunkt i markedsavkastningens linje hvis du ikke tror på den. Dere må tro på det. Og dette er en riktig vurdering. Så husk på gjennom alle slike verdipapirer, alle slike tanker omkring både risikofrie instrumenter, risikofylte instrumenter og alt mulig, omsettes i finansielle markeder. Det er derfor vi går nå inn i en litt mer sånn sammenfattende sak, der vi setter ting sammen. Så må dere se at vi prøver å sette det sammen. Og at det vi har snakket om så langt ligger under det her. Men for å forstå disse markedene, så må dere kjenne til kapitalmarkedsteori. Og så må dere også legge merke til at selskapene lever i egen verden. Vi har separert dem ut, altså vekk fra investorene. Så investorene er i sin verden. Selskapene vet hvordan de skal ta beslutninger. Og vi er en normal verden. En normativ teori. Sånn skal de ta beslutninger. Og når jeg hører det og enkelte ledere som blir så dominerende at de overkjører eierne sine, ja, da vet du at noe er galt. Da har ikke de forstått bedre, ikke sant? For det er jo liksom poenget er at lederne skal være da agentene til prinsipalene. Og prinsipalene er eierne selvfølgelig. Ok, det er vel kort oppsummert. Det jeg vil snakke om litt i dag, det er i hovedsak disse markedene her, ikke så veldig mye. Snakke litt om egenkapitalmarkedet, rentemarkedet, og så får vi heller komme tilbake en liten til disse derivatene mot slutten. Men det er nok de først som vil være viktige. Man kan jo merke dere at det er fixed income-markedene, som obligasjoner, banker og innskuddsrenter og slike ting, det har vi allerede delvis dekket. Men når det gjelder fixed income, så må vi si litt mer om renta. Det er noe mer her. Så slik at dere er bevisst på det også som privatøkonomisk. Så det er jo dekket først. Det er da disse bankene våre. Dette her som er et substitutt for bankene. Det som er faste renter, og som blir ofte går under obligasjonsnamnet, bondmarked. Og vi har allerede sett på et slikt tilfelle, Nordic ABM, der vi ser veldig mange norske selskaper som utøver og henter kapital. Og det finner det helt sikkert mer interessant å gå og hente det. Det er en slags form for gjeld, og det er mye billigere å hente enn egen kapital. Hvis du hørte om XXL når jeg går på børs nå, bare ved å XXL skulle på børsen, så koster det 45 millioner kroner. Bare å gå på børs. Det er langt billigere å skaffe seg gjeld. Så det er vel den første. Bare pass på at dette er faste betalinger. Det er samme som om det hadde vært en bankkonto, der du betaler rente. Men obligasjonsmarkedet har en litt annen begrep. Dette med kappens, eller kupongrenta, underveis, og så en utbetaling på slutten. Og så må du da kjøpe den obligasjonen i dag. Og da må dere merke dere at det er som en helt klassisk nåverdiberegning. Ikke noe annet. Og når du tar nåverdien av den kontantstrømmen som kommer fremover, så vet du hva du skal betale i dag. Og da har vi også med oss aksjene. Det har vi også full kontroll på. Aksjer, det er ikke noe annet enn aksjemarkedet. Der vi omsettes et verdipapir, men er risikofylt. Dette er den skyen der ute. Dette er den plassen på den vertikale aksen. Der vi har den risikofri renten. Dette er den skyen der ute. Der vi kan putte lov, ta litt risiko og få litt mer avkastning.
Ja, det er det som er poenget. Egentlig helt rimelig gjennomtenkt. Men da må du også passe på at du tar på deg risiko. At det kan svinge litt opp og ned. Det vi sier da, det er at det har vel, siden 1910 så har det vel ikke vært en femårsperiode. Kanskje unntatt den siste her nå. Der du har hatt en dårligere avkostning, en risikofri rente. Det har alltid vært en meget høy egenkapitalavkastning. Det vil si aksjeavkastning. Det er en for høy avkastning, egentlig. Så de som har klart å ha de penger i 1910 og frem til i dag, de er vel nesten blitt milliardærer, bare ved å stå der. Avkastningen er kommet der, som det står nederst. Husk på den LN-formelen også som ligger der. Men nå kommer du også merke at det er ikke en måte å beregne avkastning derfra. Men hva er avkastningen der? Jo, det er renten. NB. Som om du får ingen bank. Dermed så må dere ofte også da, faktisk når du skal analysere sånne der obligasjonsmarkeder, så må du passe dere på nivå. Hva er nivå, og hva er endringsform her? Og det som ofte viser seg da, at disse nivåene, de er ikke stasjonære, som det heter på pent. Du kan ikke analysere det heller. Det er ikke analyserbart. Men det får vi komme tilbake til en annen gang, i et annet fag. Det skal ikke dere gjøre her. Og da er det aksjeavkastningene. Men nå må dere også merke dere at sånne finansielle markeder, er det få av på egenkapital, men det er stort sett samlet per land. Norge 1, Sverige 1, Danmark 1. Det som er spesielt med Danmark, det er vel stort sett det at de har et veldig høyt grad av obligasjoner i sitt egenkapitalmark. Det blir omsatt der. Det er litt spesielt. Så kan dere gå lenger ut, og så kjenner dere mer sånn til sånn som blir rapportert, både London sitt marked og New York. Men det er egentlig ikke nødvendig å tenke på. Så, et terminmarked. Hva i all verden er et terminmarked? Ja, det er blitt utrolig mange etter hvert. Og hva er terminmarkedet? Ja, det er ikke noe annet enn et risikomarked. Og sånne terminmarkeder eksisterer på obligasjoner, bonds altså, terminmarkeder på aksjer, strøm, olje. Ja, du kan bare få sett i det en uendelig. Jeg har vist dere her en liten link på det. Jeg kommer ikke til å gå så veldig nøye inn på dette her. Men visst på at dette her er et risikomarked. Og jeg har gitt dere et lite eksempel på en sånn forward-kontrakt. Men merker dere da, sånn tidsmessig, at en terminkontrakt, det sier de at du står her på T er lik 0, så kan du avtale en pris her fremme. T er lik 1, for eksempel, om ett år. Så den prisen som du avtaler her, den gjelder da der. Det betyr at du har låst prisen. Så når du for eksempel skal kjøpe deg en termin på strøm, for eksempel, så kan du si det at den strømprisen som jeg skal ha om ett år, den avtaler jeg her. Hva har du da fått? No risk. Flott. Og derfor så er det et risikomarked. Må dere igjen passe dere for å, hvis dere står helt nakne her. Stort sett så er det veldig lite smart å stå naken. Det gjelder jo generelt. Så pass på at dere må ha en posisjon i bunnen her. Så det vil ofte være at du har behov for strøm. Sånn. Den spotposisjonen er at du er kort strøm. Hvorfor? Jo, fordi du har et hus, en leilighet. Da har du kort strøm. Hva gjør du da for å låse prisen? Jo, du går inn, og så kjøper du deg en terminkontrakt for den strømmen du kjøper der. No risk! Klart, prisen kan gå ned, og prisen kan gå opp. Når den går opp, så vinner du på det.
Går prisen ned, så har du tapt. It's a risk market. Og dette forventer jeg at dere sitter og har en viss innsikt over. Det er derfor vi har slike markeder. Og det er derfor vi har et eget studium på masternivå, et eget fag som heter risk management. Og det er risikostyring i denne sammenhengen her. Det er mitt fag. Sant? Det er det vi kan. Bare merke dere at både en kort og lang sikt, lang posisjon, er da spesifisert slik som det står her, med F er termin, forward, og S er spot. Og det er posisjonen. Jeg kan bare henvise dere også til det som skjer på Nasdaq OMX og på strøm. Så kan dere bare se her på, for eksempel på Electricity Nordic, som omsettes alt mye til sånne elektriske markeder. Nordic Electricity. Og der har du for eksempel, hvis vi tar med oss, ta og klikke av den, det er litt tidlig i dag, så jeg har ikke handlet så mye. Så jeg tar vekk traded. Da skal jeg få opp hele lista. Da. Og dermed så ligger alle de kontraktene du kan inngå på strøm. Og merk dere at det første så ligger ukekontraktene. Nei, først dag, det er det. W er week. Og så får du med deg måneden her nede. Og så får du kvartalet der. Og så får du med deg årskontraktene der. Dermed så kan du låse strømmen din for hele 2015. Men nå får ikke du lov å handle det selv, så det du må bare gjøre det er å ringe en sånn strømleverandør i fylket. Nummer energi eller hva som helst. Så bare sier jeg at du vil låse strømmen din. Nå har du ikke sett det her i dag, så han gått opp med 10 øre. 0,10. Ikke 10 øre, 10 cent. Det er euro alt omsettes i. Og det må dere også merke dere hva behovet er det med på valuta. Det er et stort problem med norsk valuta. For alt omsettes i utenlandsk valuta på sånne markeder. Så kan dere trykke litt på den her for eksempel, så får dere opp litt det siste fra 13. oktober. Og frem til i dag, så får du prisene helt frem, og du ser den beveger seg litt ned. Først ned til 30-30, og helt ned på 30 faktisk. Og nå er den opp igjen i nesten 32. Og det er euro vi snakker om. Og en euro er 8 norske kroner for hver euro. Så hvem er glad for at norske valutaen blir svak? Altså valutaen stiger? Jo, det sier jeg gutta her. Fordi, hvorfor? Det får flere norske kroner per euro. Tenk! Ok, jeg tar den igjen. Så det var terminmarkedene. Masse av det. Må gjerne gå til Chicago. Gjerne gå til London. Jeg har med meg også det siste som jeg skal nevne for dere. Det er opsjonsmarkedet. Opsjonsmarkedet er også vokst voldsomt. Jeg kan kjøpe opsjoner på aksjer, kjøpe opsjoner på strøm, jeg kan kjøpe opsjoner på olje, hva som helst. Og det mest likvide markedet her, det er the ICE. Og jeg ser at jeg har fått en ny maskin, så jeg har ikke logget inn. Men der ligger da en egen tilsvarende som Nasdaq har. Og ICE står for the Intercontinental Exchange. London. Nær Barbican. I London ligger det. Jeg har til og med vært så heldig å få vært der og sett. Jeg var på en liten sånn seminar. Meget interessant. Og der har jeg da full tilgang. Både til det ene og det andre datasettet. Men det som er interessant, det er opsjonsmarkedet. Og det er risikomarkedet som er det. Gå litt ut igjen. Si hva det er for noe. Så legger dere merke til disse maksfunksjonene. Hvorfor står det maks av null og noe? Jo, fordi du vil aldri utøve en slik opsjon for den forsikring. Du vil aldri utøve en slik opsjon med mindre det er gunstig for deg. Så hvis du kjøper en slik opsjonskontrakt,
så vil du aldri tape penger. Ser dere det? Derfor den maktfunksjonen. Det eneste du vil tape, det er den premien du betaler. Så dette er som et forsikringsmarked. Du betaler en forsikringspremie for å få lov til det her. Stopper det. Holder det. Nå vet dere ganske mye om forskjellige markeder som ligger rundt omkring. Og det er utrolig mange av det. Og her har innovasjonen vært enorm. Altså, på, både på terminmarkedet, opsjonsmarkedet og på risiko, så har vel kanskje det som har kommet lengst. Når jeg gikk inn på, hvis du kan gå tilbake inn til Nasdaq, bruker den lenken som er der, Nasdaq Commodities, så ligger det også marked for laks. Så kan jeg gå inn og se på det også, hvis du vil. Ok. Uansett, vi må ha en definisjon på effisiens. Hva er gode markedet? Så det vi har sagt i hele tatt er, for eksempel når vi snakker om aksjer, er prisen riktig? Og da er det bare spørsmål om tidspunkt. Det blir riktig. Og hvis det er da til enhver tid viser en riktig informasjonsflyten inn, så må dere da merke dere at effisiens er knyttet til informasjon. Alt dreier seg om informasjon. Så vi ofte definerer en aksjepris slik at vi har en forventning til avkastningen gitt et informasjonssett er T-1. Og det er ofte denne biten der som er interessant, egentlig. Informasjonssett. Og der vil dere også finne slike begreper for seg effisiente markedet. Og så har jeg sagt litt om markedseffisiensen og viktigheten av det. For deg som skal ut og styre et større selskap, mindre selskap for den saks skyld, og i hvert fall hvis du er børsnotert, så må du ha en viss formening om hva dette her betyr. Og vil det dermed si, de beslutningene du tar, vil du alltid se refleksjonen i prisen på selskapet? Ja. Hvis informasjonen det er effisient, så skal du se det. Og så har jeg sagt litt om rett og slett den finansielle ledelse. Og så må dere igjen passe dere for at vi snakker hele tiden om KAPM og NPV. Så vi fortsetter der vi var. Her er ingenting nytt. Men dere må merke hvordan funksjonene fungerer, og hva som er basis for disse beregningene. Så det legger dere også merke til et spotmarked. Nå snakker vi om et vanlig aksjemarked. Så er det rett og slett transparency, gjennomsiktighet, hvordan du utgir, utgir ny informasjon og sånn. Disclosure, information disclosure. Så vi har tre ofte nivåer vi snakker om. Første er da svag form. Den andre er delvis semi-strong. Og den siste er da strong form efficiency. Hvis vi begynner på den siste, så er vel den som er mest vanskelig å forstå. For der vil jeg si at det er en sånn invisible hand. Usynlig. Det betyr det at enhver informasjonsbit som blir tilgjengelig i et marked flyter gjennom prisen uten at noen behøver å agere i hele tatt. Dermed så vil du aldri kunne tjene penger heller på innside. Så selv om du sitter i styret og har innsideinformasjon, for eksempel i et sånt selskap, så skal ikke du tjene penger på å handle aksjer. Den er tvilsom. Eksisterer. Denne i midten her, nå snakker vi vel egentlig om all offentlig tilgjengelig informasjon. Og den er vel mer sannsynlig. Og den siste, vik form,
Nå sier vi bare at det skal ikke være noen som helst grunnlag for å bruke noe som helst informasjon herfra. Inn der. Så hvis du finner for eksempel historisk autokorrelasjon, særkorrelasjon i priser, mønster i priser, og hva som helst, så vil du aldri finne noe igjen i fremtiden. Så dette med å bruke prediksjon på aksjekurser, avkastninger og så videre, teknisk analyse, bare tull. Det skal ikke være noen som helst form. Få muligheter for å utnytte noen ting som helst. Den tror vi på. Jeg finner vel kanskje en, ja, cirka en autokorrelasjon på 0,12 per dag. Ja, den klarer ikke du å utnytte. Du har ikke nippe-sjans. Null sjans. Hadde jeg fått lov å ha den der i flere dager? Men jeg har bare en dag. Jeg har ikke sjans. Glem det. Så, vi har tro på at den første formen gjelder. Ja, og delvis spørsmålet om nummer to gjelder. Delvis ja. Siste? Nei. Med andre ord, derfor har vi strenge regler mot innsiden. Så hvis du handler på innsiden informasjon, så blir du, du har sikkert sett litt sånne effekter ut av det. Bare noen små kommentarer. En hver tulling av en som holder på med investor, som prøver seg som investor, han prøver å slå markedet. Vi har alle en slags form for å søke etter innsidig informasjon. Det er vi prøver på. Sant? Så. Noe som ligger over, under streken, ikke sant? På markedsavkastningslinjen. Kjøp og selge deretter. Ja. Vi får ta stilling til det i etterkant. Vi vet ikke hva som helst for oss som foregår. Hvem er det som er heldig å kjøpe de beste aksjene og så videre? Men jeg henviser då til Pharma 92, Market Efficiency, Part 2. Han finner tre momenter, og det er merkerukke. Det skal ikke jeg nevne her. Jeg skal ikke skrive det ned på tavlen her. Men det er tre momenter som legges i hvert fall fra 92. I 72 skrev han Part 1. Og da kom han enig om at det markedet var rimelig effisient. I 92 så skrev han part 2. Og da var det ikke effisient. Og da kom det på at det var sammenfattende. Og da var det markedsverdien for selskapet som var viktig. Første faktor. 2. Momentum. Har du en tendens til å ha det vist seg at han har steget litt eller sånn de siste 6 månedene, så har han en tendens til å fortsette neste 6 månedene. Og så en faktor til. Market value over book value. En brøkk. Det var de tre faktorene jeg fant ut av det. Dette skulle ikke det jeg funnet. Det er ikke bra. Men, her er i hvert fall noen signal på kanskje at markedet er ikke så effisient som vi vil ha det til. Og så har vi med oss disse tre analysene, som jeg kommer tilbake litt strengere til straks. Men tekniske analyser har jeg kastet. Jeg kommer ikke til å bruke mye tid på det. Men for deg som er interessert og synes dette er spennende, så må jeg gjerne gjøre det. Og her er veldig mye personer og organisasjoner som jobber med tekniske analyser. Så du må ikke avvise det helt. Jeg avviser det helt. Men det betyr ikke. Den andre biten er med den fundamentale analysen. Og det ligger i begrepet hvilke fundamentale informasjon som påvirker prisen. Og da er det analyser altså. Mer eller mindre grundige analyser av inntekter og kostnader for selskapet som er vesentlig for å få dette til. Men husk på igjen avkastning.
Vi har mer tro på det på sikt i alle fall. På kort sikt så er det mulig at en kan diskuteres. Men da er du inne i behavioral finance. Da må du tro at det er en del av investorer som er irrasjonelle. Men det er vel ikke umulig. Og tre. Vi er alle enige om at vi ønsker å bruke innsidig informasjon. For da vet vi at de tjener penger, og da er risikoen lav. Men det er ulovlig. Men hva er innsidig informasjon? For deg som sitter utenfor selskapet, så er ingenting innsidig informasjon. Det er kun personer på innsiden som blir ofte kalt inside. Det er derfor jeg heter inside. Så vi lar den diskusjonen bare ligge vi. Jeg har nok tatt dere med dere i det tankebanen som dere har videre fremover. Bare oppsummere kort. Market, det at vi finner markedseffisiens. Og er vel ikke overraskende. Det eneste er spørsmålet om hva som kan bli gjenkjent. Kan bli forutsett på forhånd. Jeg tror også det at det finnes vel ingen bedre mekanisme for å fange opp informasjon enn akkurat slike markeder. Spesielt hvis det er likviditet. Og det her er viktig. Jeg sa, det må være likviditet i stedet. At noen gir fra seg informasjon ved å handle. Så klart, hvis du ser en eller annen handle, kjøper den aksjen, og du kjenner igjen personen, du er en følger av en person, for eksempel, så slenger han fra seg informasjon med en gang han handler. Han bør ikke si fra seg informasjon. Bare handelen inneholder informasjon. I tillegg, siste punkt jeg har, midtest tredje, det er mye sånn event studies. Jeg kjørte en sånn event study på begynnelsen av 90-tallet sammen med professor Ekbo i University of Vancouver, British Columbia, på norske fusjoner og oppkjøp. Og det er veldig interessant å se. Du ser bare hvordan annonseringen kommer, og prisen endrer seg øyeblikkelig. Det er i løpet av 3 dager så er den på plass. For deg som er interessert, så er den publisert. Bare gå og sjekke. Men det er norske. Her er også veldig mange studier på internasjonale papirer. Samme effekter. Så, i stedet for å være opptatt av at vi skal perfekt, at disse markene skal være perfekte, er de effisiente nok. Ja, det er vel den ideen vi har. At det er effisiente nok. Og der må vi også bare stille spørsmål om hvorfor da putter de så mye penger i, sånn som XSL nå, skal på børs, bruker 45 millioner kroner for å komme på børs. Men nå må dere merke dere. Så du når Yahoo gikk på børs? IPO, Initial Public Offerings. Hva skjedde? Facebook, hva skjedde? Novo, insulinselskapet fra Danmark, flyttet fra Danmark til USA. Hva skjedde? Nå går jeg bak og sjekker selv. Jeg firedoblet prisen. Novo. Gikk fra 4 kroner i Danmark til 16 kroner. Da snakker vi over til dollar, ikke sant? Så må vi bare oversette kursen. Yahoo, bare ved introduksjon av Yahoo, så steg han med 200%. Yahoo gikk også fra Nasdaq til New York Stock Exchange. Og gikk opp med 25% på en dag.
Hvorfor? Oppmerksomhet. Synlighet. Så, her er mange ideer og mange gode tanker omkring. Vil den informasjonen da alltid være korrekt? Dere får vurdere det selv. Nå, skifter jeg beite. Så da har jeg snakket litt om markedet til dere, og hva vi tror. Må igjen merke dere at rente er også et marked. Bond! Market! Og det vil jeg snakke litt om nå, og nå må dere merke dere at jeg har dekket allerede A og B. Så det tar ikke jeg opp. Det har vi fått med oss under den klassiske innføringen som dere hadde. Men det er en ting som gjenstår, som i hovedsak gjenstår, og det tar vi igjen, terminstrukturen, den siste punktet der. Men det er ofte da lurt å ta med seg denne her benchmarken og risikopremien. Det er alltid et som måler i nært. Hva måler jeg opp mot benchmark? Så det vi sier ofte dette, denne renten her, det er ofte slik at renten er benchmark, er ofte da knyttet mot no risk. Det er denne her ikke risikobetalingens ligge. No default. Ingen konkurs sannsynlig. Derfor så snakker vi ofte om statsobligasjonen i offentlig sammenheng. For vi antar ikke at norske stat kan gå konkurs. Men nå må dere merke dere at et selskap som utgir en obligasjon, selv om det er et energiselskap, så kan det gå konkurs. Den risikopremien får dere ved å kjøpe den obligasjonen. Så, vi har med oss risikofri rente. Så man merker dere da at det er benchmarken, den målerenten, er da den her prime interest rate. Prime interest rate er ofte den der vi knytter som Norges Bank gir fra seg til andre banker. Prime. I dag så er den på 1,5%. Hvis du ikke går inn på Norges Banks side, så vil du ikke se at det står en 1,5% med stor runding på første, hovedsiden til Norges Bank. Dette er den renten som bankene må betale for å låne ekstra likviditet. Og, merk dere nå, så kommer neste omgang. Privatpersoner. Hvis du skal låne penger, så står det her. Nå skal du se, nå skal du vekte disse långiverne, eller låntagene, på lånet. Og dermed så vil du få forskjellige nivåer. Selskapet har en klasse, og det er det som er mest risikofylt. Mens privatpersoner, det er minst risikofylt. Hvorfor det? Jo, fordi det kan ikke gå konkurs. Merker dere det at hvis du tar på deg et lån, så blir du aldri kvitt det. Det sitter på deg i evig tid. Men det er en ting dere slipper unna. Det er vel studentlånet. Hvis noe går galt. Men hvis du låner penger i en bank, så blir du aldri kvitt det. Men en bedrift, den kan forsvinne. Så man merker dere da at lånerenten for en privatperson er så lav som 3. For en bedrift så er den kanskje 5-6%. Hva er det en differensen da? Risk premium. Risikopremium. Og risikopremien, det må dere merke dere, den er alltid positiv. Tror dere. Man merker dere da at det er ikke nødvendigvis sant. Det kan også være risk discount. Der får vi heller komme litt tilbake til. Det som i midlertid er hovedsak i dag, det er da denne her terminstrukturen. Og hva denne her er for noe.
Her nå må vi vise dere hvordan den blir sjående ut. Og det vi ofte snakker om, det er disse her årsrentene. Så husk på igjen, alt er relatert til år, det som nå kommer. Og så er det et spørsmål her om du skal låne kort, eller om du skal låne langt. Skal du også plassere pengene kort, eller skal du plassere pengene langt? Da vil du se på helningen på denne gilden. Om man går opp, eller om man går ned, over tid. Så det skal vi prøve å se på nå. Så hva først? Hva er det for noe? Dårlig rente, og det er intern rente. Så det er intern rente vi snakker om her, som vi har lært om før. Ingenting nytt. Så det, metoden er helt identisk med det vi har gjort. Men vi må tenke riktig. Og da må jeg igjen merke dere at obligasjoner som er ett år, obligasjoner som er fem år, obligasjoner som er 30 år, det har ulike renter knyttet til seg. Og dermed så har vi denne redemption yield, altså forfall av kastning per år. Altid per år, pro anno. Aldri over flere år. Så merkte dere akkurat det siste elementet der. Og denne her forbindelsen mellom 5, 10, 30 år, det er yielden. Hvordan stemmer sånn ut? The yield curve. Terminkurven, kaller vi det på norsk. Så det vi har for eksempel, som vi har gjort før, og som jeg gjentar her nå, the yield to maturity. Her har vi en på 3 år. Hva er det som skjer der? Ja, du må legge ut et beløp i dag. Kjøp han for et visst beløp. Her ser vi jo kjøpt han for 90. Og så får vi kupongrenta 10 i år 1, 2 og 3. Og så får vi obligasjonen tilbake igjen. Betalt til meg. Om 3 år. Hva er internrenten for en slik sak? Når vi skal nå være inn lik null. Denne her blir ofte satt inn slik at du flytter 90 over på høyre siden. Ikke sant? I stedet for å stå der, stå null. Her. Så tar du med deg den og flytter den over der. Sånn. Da står det 90 der. Og hva er det vi da har? Jo, det er en internrente. Oppsett som en internrente. Og den I-en her er ingenting annet. Så jeg tar det opp først beregnet det over igjen ved 10% og en ved 12%. Må gjerne endre det. Husk på hva jeg gjør nå. Jeg har en slik nåverdikurve. Og så har jeg fått 2 nåverdier. En der og en der. Så trekker jeg rett kurve. Og dermed så får jeg en rente som er litt lavere enn det som faktisk er. Fordi begge nåverdiene er positive. Ta og sett den til. Gå hjem og så går dere og finner den til for eksempel på 20%. I stedet for 12. Da får dere en negativ nåverdi. Da må dere huske på at dere står her. Og da vil dere få en linje som går borte. Og da vil du få en rente som er litt høyere. I dette tilfellet så får jeg en 14,16. Og på en 3-årig sak der, så har jeg en årlig rente på 14,2 cirka. NB. Det er en årlig rente på 14,2. Hvert år. Aha. Hva sa jeg nå? Jeg sa 14,2 første, 14,2 andre, og 14,2 tredje året. Dette er terminrenten. Og den blir da rapportert som 3-årig rente. Sånn vil køven se ut. Den første er den normale. Gå gjerne inn på Oslo Børs, og så sjekker dere det som ligger der på renta, på Nibo. Og dere vil se at den er stigende i enkelte dager. Noen dager så kanskje han faktisk bare fallende. Han er litt kort den, for det er Nibo-rente, opp til 12 måneder.
Men jeg vil gjerne ha en lenge, opp til 30 år. Og som dere ser her, så vil det være vil det faktisk være mest gunstig å låne kort. Fordi renten er lavest, helt inne med aksen. Så hvorfor låner vi langt da? Er vi bare tullinger, eller? Alternativet er at han er flat. Den er det til venstre, da. Og den andre biten er at han er fallende. Det er vel unormalt, de to siste. Men det har vi visst. Og hvis du får en sånn situasjon, så må du også være klar over at den er ikke stabil, og den kan endre seg rimelig kjapt. Med andre ord, sånne terminkurver, det finner du overalt. Nå har vi sett en på renta. Jeg kan også finne sånne terminkurver for strøm. Olje. Laks. Yes. Men det problemet er å alltid trekke den kurven. Det enkleste å gjøre det på renta. Nå skal jeg vise dere hva jeg gjør. For denne her kan dere nemlig beregne selv. For det er ikke alle rentene som ligger tilgjengelige. Ja. Så det er greit å ha, ta med seg. Så. Her ser dere et lite eksempel oppe til høyre der. Oppe til venstre blir det for dere. Når jeg sier høyre, så sitter jeg og ser på det her. Så ser dere her en liten sånn struktur på tidspunktet frem til 1-10. Og vi ser rentene her stiger. Fra 4 til 6,9. Så dette er bare et eksempel. Det som er imidlertid viktig her, det er jo spotkursene som er interessante. Spot S. Og da har jeg brukt det hemmetegn. Det vil si den renten som gjelder for det året. Spot. År. Spotte. Spottet. Så hvis jeg bare låner for eksempel fra år 5 til 6, tar opp et lån i år 5 og betaler tilbake igjen i år 6 i dag, så har jeg en spotrente på den dagen. Merker dere det? Og da er det bare ett år jeg ser på. Jeg ser ikke på flere år. Spot er da betyr året i rente kun for det året. Og der må du ikke skille fra en termin. Terminkurve. Og i dette tilfellet så kan jeg ta med meg lite eksempel. Vi spør oss selv her om disse spotrentene kan avvike sterkt eller avvike meget fra terminkursen. Og svaret er ja. Og om det gjør noe, så betyr det også at svaret er ja. Så her ser dere en liten sånn tidligere. Husk på hva vi gjorde her nå. Jeg har brukt 4,3 her, 14,3, og ser at jeg har fått den til 90. Den er en ren utregning som jeg har gjort, og dere ser at den går opp med 90. Jeg fikk 4,16 med den lineære interpolasjonen. Det korrekte er 14,3, og da får jeg den til å gå helt opp. Er det noen spørsmål til den ligningen? Ser du det er 14,3 hvert år? Men nå skal jeg gi dere noe annet. Se, hvis vi har renta på spot på S1, S2 og S3, så blir oppsettet, som dere ser, nederst. Da er spotten relatert til hvert enkelt år, mens terminkursen, det er samme rente i hele perioden. Men den avviker lite grann fra om hvor lang den terminkurven er i frem i tid. Så, hvordan skal vi kunne sette opp dette her? Så hvis vi prøver oss litt med noen sånne kjente ideer om hvordan vi kan sette opp renten, så tenker vi oss at S1 er 10, S2 er 12, og S3 er 22,6. Jeg får samme svar. Så, en terminkurve, en terminrente på 14,3 har faktisk tre ulike spotrenter.
gir samme svar. Og har absolutt ingen tilknytning til terminrenten. Så dette den sanne terminstrukturen på år 1, 2 og 3. Så den estimerte tredjeårsrenten på 14,3% avviker sterkt fra spotkursen. Er det noen forskjell i disse her kontantstrømmene? Bare se noe hva som foregår ut på 90 og resultatet av det. Her er egentlig ikke noen forskjell. Det er bare at rentene og rentenivåene er forskjellige. Hvert enkelt da. Men la oss tenke oss nå tilbake igjen. Hvis vi nå skal verdisette en treårig obligasjon med en kupong på 4%, se hva som skjer da. Og vi bruker samme rente som før. Der er forskjell. Det er betydelig forskjell. Jeg har satt opp det samme. 4 kroner i kupong, og jeg får igjen 100 pluss 4. Er vi enige om det? Og så legger dere merke til at jeg legger 4 i den nummer 2 der. Så i stedet for å sette opp en ekstra ledd, så har jeg lagt den i stedet for 4 minus 3, så har jeg sagt 104 minus 3. Det er det samme som står oppe. Og der er nåverdien 76,2 kontra 75,7. Så renten er forskjellig og gir forskjellig resultat. Det spørsmålet er om den er viktig. Ja, den er viktig kun i en tilfelle. Der som rentene har veldig høye, kraftig stigende, eller kraftig fallende terminstruktur. Men, beroliger ikke meg at i praksis så virker det som at dette fungerer rimelig bra likevel. Men det er forskjell. Og dere nå må dere skille mellom to ting. Klokka er mye. Terminrenta. Samme rente i flere år. Spotrenta. Forskjellige rente hvert år. Og dere ser da at har du en i starten der med en lavere rente, så vil renten siste året være betydelig høyere. Så dere kan gjerne tenke dere da, sette opp spotrenta fremover i tid. Hva dere tror rente vil gå? Hva er du villig da til å betale nå en rente på et treårig lån? Dermed kan jeg regne meg frem til nøyaktig hva slags om jeg skal gå på en kortsiktig og ta spotrenta, la oss si årlig, så bare sier jeg at jeg tar første lån, 10%, løser det inn og tar opp en nytt lån. Så kjører jeg lån bare en gang, og la det rulle. Tar du igjen, det en betaler, tar opp nye lån. Mens den første linjen, den gir meg da at jeg låner 3 år, og betaler en fast rente over disse 3 årene. Merker dere at det her er skattemessige effekter? Merker dere det? For klart, hvis du betaler mer rente ett år, og mindre denne år, så har det store effekter fordi at staten betaler i alle fall 27% av det. Så det skal vi se i neste time. Jeg skal avslutte da bare se at dere, hvilke effekter rentedifferansene her har, og så skal vi se litt på det norske aksjemarkedet. Dette med rente er likevel viktig at dere ser forskjell på.